Jeg vet ikke om han har pushet ut. Knife dem når du løper forbi da. Ja. Få inn litt cash. Faen meg! You are dead, man. Kom da. Nei! Nei! Thomas! Herre min! Ja, men det var long... Bomma jeg så jævlig, eller? Åh, jeg så nesten at du traff, tror jeg.